Unnskyld, kan jeg stille deg et spørsmål om terrassebeis? Klart du kan. Bare bli med ned her. For når er det man egentlig kan beise terrassen? Så fort det er tørt og fint ute og noen varmegrader. Og har du en spesiell rutine du er når du holder på? Jeg skrur alltid høyttaleren på full guffe og tar en kvikklunsj for hver milepæl en år. Og hva er det som er på stereoen da? Da er det AC/DC og Snoop Dogg, altså. Når vet man at det er på tide å beise terrassen? Når terrassen er nedslitt, og gjerne før det også. Betyr det hvert år? Nei, vanntynna hvert år, og oljebasert skal du ta hvert tredje til femte år, altså. Og hvor mange strøk er det snakk om da? Da er det et strøk vanntynna, og litt flere oljebasert. Og hva er det beste med å beise terrassen? Det er å kunne ta et steg tilbake og nyte den nydelige utsikten når du er ferdig. Kan man bruke vannbasert beis når man tidligere har brukt olje? Så klart, så lenge du rener godt nok, så går det helt fint, altså. Og hvilken type beis er det man bør velge egentlig? Det er veldig smak og behag, men det hjelper vi deg med. Hva er den vanligste feilen folk gjør når de skal beise terrassen? Det er at de ikke lar terrassen tørke lenge nok etter vaskinga. Og hva er ditt beste eksperttips for å få et bra resultat? Det er å gjøre forarbeidet godt nok og bruke en fuktmåler, så du kan måle fukten. Skal være under 12%. Kommer jeg til å klare dette her? Klart du kan.